matematikk en plass i barnehagen? Jeg tror det spørsmålet er lett å besvare. Ja, selvfølgelig. Men hvilken plass har matematikk i barnehagen? Det er noe som dere skal utforske med arbeidskravet S2MA1, matematikkens plass i barnehage. Arbeidskravet skal gjennomføres i praksis, og det bygger på en oppgave som dere har i praksis, nemlig oppgaven «Studenten skal skrive en praksisfortelling med refleksjon over barnehagens matematikkmiljø. Planlegg, gjennomfør og vurder en matematikkaktivitet på bakgrunn av dette». Forarbeidet til arbeidskravet gjøres altså i praksis, og den har to deler. Del 1 består av observasjoner, som resulterer i en eller flere praksisfortellinger. Og del 2 er en aktivitet, som forankres i praksisfortellingene, i barnas interesser, som dere får vite gjennom praksisfortellingene, gjennom observasjonene, og i matematikkdidaktisk tenkning. Del 1 er altså observasjon. I denne delen av oppgaven skal dere se etter matematikk i spontane hverdagssituasjoner, som lek, for eksempel, både ute og inne, eller måltid, eller overgangssituasjoner, i garderoben for eksempel, eller barns egenvalgte aktiviteter. Tilrettelagte aktiviteter ledet av personale er ikke interessante i denne sammenhengen. Så skal dere samle inn observasjoner, kanskje i form av praksisfortellinger, fra situasjoner som i utgangspunktet ikke ser ut som å ha fokus på matematikk. Altså som sagt, hverdagssituasjoner, spontane situasjoner, ikke situasjoner som har på forhånd et fokus på matematikk. Det er nok at du som student ser at aktiviteten er givende for barna. Vi mener nemlig at alle situasjoner kan på en eller annen måte knyttes til matematikk. Så skal du altså, etter du har observert og dokumentert observasjonen med en praksisfortelling, analysere den. Og i analysen skal du ta utgangspunkt i Ellen Bishops teori om de 6 fundamentale matematikkaktivitetene. Vi har noen videoer som forklarer om denne teorien, og du har det også på pensum både i matematikkens kjerne, og det finnes en veldig interessant artikkel som Svein Sando har skrevet, som jeg veldig anbefaler at dere bruker. Men det er ikke krav at dere går inn på alle 6 aktivitetene til Bishop når dere belyser observasjonene, for noen aktiviteter er jo tydeligere knyttet til en eller flere av aktivitetene, men ikke nødvendigvis til alle. Så dere velger de fundamentale aktivitetene som passer best til de observasjonene som dere har gjort. Og så skal dere reflektere faglig over disse observasjonene, altså de praksisfortellingene som dere har laget. Og dere kan gjerne bruke også annen pensumlitteratur. Det menes for eksempel kapitler av matematikkens kjerne, eller de andre artiklene fra tangenten. Minimumkravet er at hver student skriver minst én observasjon, som praksisfortelling for eksempel. Men det er selvfølgelig lov å bruke flere praksisfortellinger. Og praksisfortellingene er en vanlig del av praksis, så det er ikke mer arbeid for dere. Dere trenger ikke å samle inn praksisfortellinger
bare med fokus på det arbeidskravet. De praksisfortellingene som dere bruker i arbeidskravet, kan dere også bruke andre steder i praksisrapporten. Så er det andre delen av det som dere skal gjøre i praksis. Det er nemlig at dere med utgangspunkt i observasjonene i de praksisfortellingene som dere har laget, sier noe om hva barn er opptatt av, med fokus på matematikk. Hva de har fokus på, hva de liker å jobbe med, eller hva er de interessert i. Og med utgangspunkt i det skal dere planlegge en aktivitet som har matematikkfaglig innhold. Det skal ikke nødvendigvis være en svært voksenstyrt aktivitet, så derfor trenger dere ikke å skrive en helt fullstendig didaktisk plan. Dere skal skrive en didaktisk skisse for aktiviteten på forhånd, og skissen fordi det som dere faktisk gjør kan avvike ganske mye fra det som dere har planlagt. Og derfor må dere drøfte muligheter for barns matematisk utbytte i denne aktiviteten. For det kan være forskjellig ut fra barns innspill under aktiviteten. Gjennomføring skal nemlig være barnestyrt. Og dere har jo hatt prosjektarbeid i det studieåret, så det skal dere anvende det som dere har lært om prosjektarbeid. Så, og da må skissen inneholde mulige forløp, og ikke et fastlagt forløp som dere må følge, men mulige forløp av hvordan aktiviteten kan utvikle seg ut fra barnas innspill under aktiviteten. Aktiviteten skal altså ta hensyn til barnas interesser, det materielle som dere har tilgjengelig, og de ansattes ressurser. Så det trenger ikke nødvendigvis bare være dere alene som gjør det, men dere kan jo bruke det andre personalet også. Aktiviteten kan være en videreutvikling av barns lek, eller en del av en hverdagsaktivitet, for eksempel en måltidssituasjon. Men det er lov at det også har mer formell karakter. Under gjennomføringen kan dere spontant avvike fra planen, fra skissen. Derfor er det bare en skisse og ikke en fast plan, for å ta hensyn til barns medvirkning. Aktiviteten skal bidra til å styrke barnehagen som en arena for matematisk lek, læring og danning. Det er altså det som dere skal gjøre i praksis. Og så er dere ferdig med praksis, og da skal dere jobbe med mappebidraget, eller først arbeidskravet som er utkast av mappebidrag. Så etter praksis skal hver student skrive en sammenhengende fagtekst som består av to deler. Den første delen er en faglig refleksjon over de observasjonene, for eksempel de praksisfortellingene som dere har samlet inn i del 1 av den praksisoppgaven. Så det betyr at selv om dere allerede i praksis skulle reflektere over de observasjonene, trenger dere ikke levere akkurat samme teksten i arbeidskravet, men dere trenger heller ikke å levere en helt ny tekst, så dere kan videreutvikle den teksten som dere allerede har skrevet under praksis. Så det kan dere videreutvikle og brukes i arbeidskravet. Og den andre delen av det sammenhengende fagteksten er en faglig refleksjon over aktivitetene fra del 2. Del 2
som dere har gjennomført i praksis, den aktiviteten der. Det skal være en faglig refleksjon, og dere skal reflektere over valg av aktivitet, barnas respons, deltakelse og engasjement, og din rolle som kommende barnehagelærer. Så det er all den refleksjonen som er knyttet til aktiviteten. Hvorfor har du valgt denne aktiviteten? Da bruker du selvfølgelig argumentasjonene fra del 1, fra det som du har observert og reflektert over det. Og så under gjennomføring av aktiviteten skal du altså se på barnas respons, deltakelse og engasjement. Og det handler ikke først og fremst om hvorvidt barna trivdes. Det er selvfølgelig også en del av det, men fokus skal være på barnas utbytte og erfaring relatert til det matematiske temaet. Du skal altså i den aktiviteten fokusere på et matematisk tema, og det skal helst være ikke det samme tema som du har valgt i mappebidrag 1. Så refleksjonen er å anse som en vurdering av aktiviteten. En vurdering av aktiviteten, ikke av barna. Så vi ønsker en refleksjon og ikke bare en gjenfortelling av gjennomføringen. Og det er helt tydelig at del 1 og del 2 henger sammen. For under valg av aktiviteten, for eksempel, skal du bruke del 1, selv om det er en del av del 2. For observasjonene for del 1 brukes som begrunnelse for valg av aktivitet i del 2. Andre observasjoner kan også brukes for å underbygge begrunnelsen av valg av aktivitet i del 2. De legges da ved som vedlegg i innlevering. Når det gjelder omfanget, så er det en liten forskjell mellom hovedmodellen og profilene. På hovedmodellen, altså emne BHSTM 2043, skal dere skrive 1600 ord, pluss minus 10%. Og det skal da være omtrent 700 ord på del 1 og 900 ord på del 2. Og som sagt, praksisfortellingene, observasjonsnotatene, også den didaktiske planen eller skissen som dere har laget, det er vedlegg og er ikke inkludert i de 1600 ord. Så til mappebidrag øker omfanget til 2000 ord, og da blir det omtrent 850 ord på del 1 og 1150 ord på del 2. Men på profilene, altså i emnet BKMNSTM 2043, da er omfanget litt mindre, da er det bare 1400 ord, pluss minus 10%, og det er omtrent 500 ord på del 1, men del 2 er det samme på 900 ord. Og her gjelder det samme at praksisfortellingene, observasjonsnotatene, didaktiske planer og slik er vedlegg som ikke er inkludert i antall ord. Og her skal også omfanget økes før mappebidrag leveres, og da blir det mappebidrag på 1700 ord, med omtrent 600 ord på del 1 og 1100 ord på del 2. Vurderingskriteriene er at dere må ha gjort det praktiske, ellers er det jo ikke mulig å reflektere over det. Og dere viser at dere har gjort det praktiske ved å vedlegge observasjonsnotater eller praksisfortellinger til del 1. Så må dere vise at dere kan knytte disse observasjonene til Bishops teori
og annen pensumlitteratur til å reflektere faglig over denne sammenhengen. Å reflektere faglig betyr at dere skal bruke aktiv teorien. Dere må ha skrevet en didaktisk skisse for aktiviteten, og det viser dere å vedlegge den skissen. Og helt praktisk, dere må altså ha gjennomført den aktiviteten. Hvis noen ikke har mulighet til å gjøre det i praksis, så har vi selvfølgelig en kompensasjonsoppgave. Videre er det vurderingskriterier som er hentet fra læringsutbyttebeskrivelsene i emnet, og det er at dere skal ha kunnskap om og ferdigheter i planlegging og vurdering av ulike leke- og læringsaktiviteter med vekt på matematikk, at dere kan skape et godt læringsmiljø i matematikk for barnehagebarn, hvor utforskning, oppdagerglede og nysgjerrighet har en naturlig plass. Så når vi vurderer arbeidskravet og også senere mappebidragene, da ser vi på om aktiviteten er utforskende og barna har mulighet til å oppdage noe og være nysgjerrig. Og dere skal vise evnen til faglig og didaktisk refleksjon knyttet til tilrettelagte matematiske aktiviteter. Hvis dere har flere spørsmål om det arbeidskravet, så bare ta kontakt med faglæreren. Vi er gjerne villige til å svare alt som dere lurer på. For det er jo bedre at dere spør på forhånd enn at dere sliter med gjennomføring. Og vi ønsker at dere lykkes med det arbeidskravet og med mappebidrag. Og generelt med STM i dette studieåret. Så lykke til. Takk for meg.